Hei, Desiree her fra Desiree Slappteknikk. I dag er det en ny søndagsvideo, og jeg skal vise deg hva som har skjedd den siste veka på syrommet mitt. Her ser du teppesettet kjøndasje som forrige veke, da var jeg akkurat klar med å få på lukkekanten. Og den jeg er jo så heldig at jeg har svigermor på besøk, og hun har nå sydd ferdig lukkekanten på dette. Så har jeg også hatt et arrangement i januar som heter 3-yard quilts, eller vi syr teppe med 3 1-meter. Her ser du resultatet av det, og her også, jeg er så heldig av svigermor, hun syr lukkekanten på det, og det er nesten i boks. Så kjempefornøyd med det teppet, og jeg kommer til å linke under i videoen, der kommer du til å finne link til boka der dette teppet sydde fra. Enten så har jeg den på lager, eller du kan forhåndsbestille. Og ja, så håper at kanskje dette er noe som kan inspirere deg. Så har jeg enda et teppe som skal få lukkekant. Der har jeg ikke sydd den på enda, men det tenkte jeg å gjøre i løpet av dagen. Og dette teppet er jeg så fornøyd med. Jeg synes det er så kult med disse syklene, og spesielt de gamle bilene. Her har jeg rett og slett brukt en sirkellinjal, den skal jeg også linke til under i videoen. Jeg kommer også til å linke til kategorien med paneler. Det er ikke sikkert jeg har sykkelpanelene og bilpanelene når du ser denne videoen, men kanskje det er et annet panel som vil friste deg. Så her har jeg rett og slett brukt masse forskjellig stoff, plukket opp at fargene som var i panelene, og ja, veldig fornøyd med det her. Så får vi se om en vek om det er blitt helt ferdig. Husk at jeg har ofte mange ting på gang, sånn at jeg gjør kanskje ferdig en ting i veka, men jeg har masse prosjekt på gang. Og her skal du se et prosjekt som er i startgruppa. Det er dette flotte panelet med Jesusbarnet. Jeg har et annet Jesusbarn-panel i den kategorien akkurat nå. Men det kommer jo stadig nye flotte panel med dette flotte, den flotte scenen fra når Jesus ble født. Så det jeg har gjort i dag, her har jeg da plukket ut de stoffene som jeg har tenkt å bruke. Det ser kanskje ikke så mye ut, men det er rart med det. Jeg tenker at dette skal holde. Spesielt godt likte jeg når jeg fant frem dette stoffet, fordi at det passer kjempegodt i lag med de lilla og blå stoffene som er her, som de tre vise menn kommer gående med gavene sine. Ja, så det var deg, og her et annet stoff som jeg vil fremsnakke her, det har jeg ikke lenger i butikken. Og det må du huske at det å kjøpe stoff med flere farger i, det er veldig bra, for da har du noe som på en måte skaper overganger når du syr. Her et veldig stilig stoff med frimerke på, og det tenkte jeg det passer også. Det passer en ting at det passer i fargene, men en annen ting at jeg føler at det gir en sånn eksotisk følelse. Og det har jeg også litt av i grønt. Det var et stoff jeg hadde for mange år siden i butikken. Så når du handler stoff, det å kjøpe stoff som du liker, og som der fargene tiltaler deg, det er noe av det som er nøkkelen til suksess for at du skal være fornøyd med det du syr. Kanskje ender du opp med bare å ha 4 stoff i paletten din, men det gjør ingenting. Det viktigste er at du koser deg med det du syr. Så her ligger det altså klart. Jeg har ikke klart for meg hvordan jeg skal syre enda, så det er meg. Det må jeg dreie litt, og det er ikke sikkert jeg kommer på det før det gått, om det har gått en veke heller. Jeg tar det så det kommer. Så vil jeg vise hva som skjedde når jeg plukket ut de stoffene. Da gikk jeg gjennom boksene mine. Og her kan du se den grønne boksen min med grønne farger. Den lilla, der trengs det påfyll. Her, den blå, der også er det mye lyse stoff med lite mørke. Den svarte, der er det jo så å si ingenting. Og den gule. Og husk at nå er jo jeg så heldig at jeg har jo butikken rett i nærheten, sånn at jeg må jo ikke ha de fulle til hver tid. Men det er god påminning når jeg skal si at det er sannsynlig at jeg må fylle på. Det som jeg har gjort når jeg gikk gjennom boksene nå, for det var veldig kaos i boksene, det er at jeg har plukket ut noen, disse stoffene skal jeg ha i boksen, disse skal jeg ta i resteposer opp i restekassen min. Og så er det noen stoff når jeg ser på det, jeg tenker, nei, disse stoffene var ikke jeg så begeistret for. Og vet dere hva? De legger jeg i en pose, og de tar med til bruktbutikken. Og alltid jeg tenker at når noen kommer på bruktbutikken og ser noen stoff de har lyst på, så gir de sjansen til å sy noe som de kanskje ellers ikke kunne sydd.
Så har jeg sydd ferdig 5 spisebrikker. De er kjempefornøyd med. Tenkte jeg skulle bla gjennom disse. Her ser du. Og det som jeg gjorde her, det husker dere kanskje fra sist video. Det var at jeg har noen mønster, noen stoff som går i disse fargetonene. Og jeg liker de veldig godt. Og der har jeg alle de stoffene i en boks, sånn at de ikke plutselig forsvinner ut av livet mitt, alt på seg. Og av og til så fyller jeg på i den boksen, sånn at jeg alltid har noe å sy av. Så her skal du få se. Det var det første. Dette er sånn fri fantasi. Jeg hadde bitte lett gjennom uglestoffet. Her også litt ugle. Og ser du, jeg har kviltet det veldig enkelt, men det kan gi en veldig god effekt, selv når det er lite kvilting. Og så her er fokus på dette flotte, mystiske landskapet. Og her også en mystisk skog. Veldig fornøyd med disse brikkene. Og nå har vi 10 brikker, og det er det jeg har tenkt å ha. Så nå vet jeg at nå har jeg vinterbrikker til hele familien. Så det siste jeg har sydd ferdig som jeg er ekstra kry av over, det er dette her. Det er en sånn mini-twister. Altså det er itty-bitty-twister. Den skal jeg også linke til under. Her er det fordel å bruke her er det fordel å bruke kniven som måler 28 mm når du bruker itty-bitty-twister. Og det som jeg også synes er kjekt, det er å gå i blomsterbutikken og be deg å lage en bukett som matcher perfekt det jeg har sydd. Og her kan du se, Astrid Blomster er en vidunderlig butikk i Førde, blomsterbutikk. Og her kan du se hvordan de har laget en bukett som er helt suveren sammen med denne løperen. Så dette skal få pryde skjenken vår nede, og det er jo som et smykke for øyet. Ja, så jeg skal linke under, og hva er det å linke under? Det er når du ser under videoen, så ser du at der er det litt tekst, og der kan du da klikke på de tingene som er relevante for videoen. Så, ja. Ja, så hva har jeg altså da på gang egentlig? Det er jo egentlig ikke så mye. Jeg skal komme i gang med dette. Er det kun det? Ja, og så er det lukkekanten på sykkelteppet. Og så skal vi se her. Nå skal vi se om jeg får en hjelper her. Nå har vi ny plan på hvordan vi gjør ting her. Ja, jeg håper jo at denne videoen, når jeg viser deg hva jeg har sydd, at jeg inspirerer deg til å sette deg i symaskinen. Og så håper jeg også at du ser at det å ha flere ting på gang samtidig, det er noe som kan være kjekt. Og selv om jeg syr masse, så er ikke det sånn at alt blir gjort på en gang. Jeg har mange ting gående parallelt, og det synes jeg er kjempekjekt. Jeg linker som sagt under videoen, og det gjør dere når dere klikker på, når dere ser teksten, så er en plass der dere kan se mer. Hvis dere trykker der, da får dere opp de linkene som er relevante til det som jeg har vist dere. Har du spørsmål, så kan du ta kontakt på Desirees Lappeteknikk på Facebook, eller dere kan ringe til meg. Jeg har masse flotte ting å vare i butikken. Og så kan du også se at under videoen der er det en bjelle, og hvis du trykker på den bjella, da vil du få varsel om hvor tid jeg har kommet ut med en ny video. Ja, så det var det jeg hadde denne søndagen. Jeg ønsker dere alle alt det beste, og trenger du noe så finner du masse fint på lappeteknikk.no. Ha det bra!